Du har bedt om det. Nå. Nå får du det. Dette er Voya Free Black Edition. Det er bortfall av krom. Det vil si rails på taket, listverk rundt vinduene og grillen. Alt sammen er svarta ut, og du sitter igjen med en fantastisk sporty og sexy og deilig bil. Dette kommer du til å elske. Jeg vet at det er noen av dere som har ventet på det. Nå er tiden der. Det er bare å glede seg. Denne her bilen har i utgangspunktet kjøreegenskaper som veldig få andre biler har. Vi har sett det på Elprix-testen til NAF. Den leverer rekkevidde ut av en annen verden på vinteren. Og den har luftdemping, og den har panorama soltak. Den har deilige seter, stor kupé. Den har alt du trenger for å komme deg herfra til hytta og tilbake. Og det er plass til to av meg i bagasjen. Den har alt. Det er bare å glede seg til at du får Black Edition på veien.